Hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Robin. Og i dag skal jeg spille Swaggen tirsdag sammen med våres kaptein, Mitch the Captain. Hello. Hello. Hei. Hei. Det er sånn liten klen stillhet her. Oi, oi. Hei. Har du spilt map her før, eller? Nei, aldri. Jeg okay. spiller aldri eske, nei. Sånn sånn, liksom. Aldri? Sånn sånn, aldri. Slå. Jeg gir ikke å gå i midten engang, for jeg har sett at folk bare dæver. Jeg går i midten, jeg går i midten. Jeg skal ha siste her. Åh, faen. Ikke så veldig masse bra. Det er jo min. Ok, Mathias, hvor er han? Ikke spring så langt, da. Hei, bror, jeg prøver å finne... Vi må finne noe bra gear og sånn, men ikke dø, du må ikke dø. Vær snill. Jeg skal prøve ikke dø selv. Men hvor gikk han egentlig? Sprang du rett bak deg, eller sprang ja, du... Ja, rett bak meg. Ok. For da, vi kan finne hverandre. Det kan vi gjøre. Jeg har fullt gear nå. Du, da er jeg også. Sær. Aløas, bror. Olø! Ok, nå har jeg fått gang. Ikke drap meg. Vær snill. Press. Vær snill. Ok, jeg går til midten og hjelper deg. Vær snill. Bruski. Nå har jeg råd. Har du? Jeg tok en. Hvor er det han? Jeg har så bra ting nå, Mathias. Hvor er det han? Jeg er i midten. Jeg kommer nå. Jeg har masse bra. Jeg har flinten stil, bror. Oh, snap. You don't say. Men ble jeg... Ok, jeg tror noen som følger etter meg. Det er Mitch Captain, vet du. Trenger du chestplate, bror? Ærlig. Ja, hvilken chestplate er det da? Det er gold. Ja, det har jeg. Hei, du. Her. Sånn. Åh, tusen takk. Skal vi se, ja. Du kan ta han, på... Nei, jeg tror han kan time. Ta han. Nei, jeg får ikke tatt den. Det er en i midten, da. Det er en i midten. Skal vi ta han i midten, eller? Ja, vi tar han. Ok. Oi, det går sånn, da. Jeg feilet jo hardt, da. Ja, du gjorde det, så da. Men vent da. Vent da. Her. Ok, vi må ta han. Ok. Vi må ta han. Spring, vi tok igjen. Spring, ikke! Hjelp! Ikke kom, spring! Ja, men jeg er flint! Ja, men tenn på han da! Tenn på han, kompis! Du er så dårlig, Mathias, det er helt utrolig! Jeg hoppet jo over da! Jeg får sykdommer rundt ørene av deg! At det går an, ass! At det går an, ass! Flinten stirde, liksom! Jeg skal prøve å ta... Nei, men det er ikke gøy for meg. Ta dem. Jeg er med to, vet du. Ok, jeg ble klinet på. Oh my god, ok. Nei, jeg hører ikke klikket. Ok da. Du har mer voice crack enn meg, altså. Åh, hvor bra. Åh, you made my day, Mathias. Hva skjer da? Alright, så da tilbake på runde 2 sammen med El Capitano, El Michi Captino. Hola Todino. Hola. Hola. Hola, hola, hola huakbar. Nei. Ok, men springer du til midten, eller springer du tilbake, eller hva skjer? Jeg fikk ganske bra når jeg sprang den veien. Gjorde du, ja? Altså, bakover. Ok, jeg skal prøve en liten frekt strategi her. Og bare med en gang oppe dit, sånn. Nei, det var kleint topp. Så er det siste her. Noe bra. Ai, oi, dabben! Targeter! Nei. Du døde ikke? Nei. Herregud. Sverd og gold boots. Nei. Chestplate! Bryr! Nei, nå tuller du. Nå tuller du. Åh, gold chestplate. Jeg finner dette støtende. Jeg har to chestplate da. Yo. Du har det? Det har jeg også. Ja. Jeg har en helmet. Og string. Nei, men jeg er rett bak meg, bryr. Ok, hvor er han? Der er du, ja. Rodder du han eller noe? Nei, du! Nå dør du! Dør han? Jeg har mistet halvt livet. I will never forget you. Du, her. Nei, du, nå falt jeg i den biten her, da. Hjelp! Spring! Tok du sverdet? Spring!
Tok du gullsverdet? Nei, men jeg har sverd. Åh, nå dør du. Hopp i vannet, hopp i vannet. Nei, så ble jeg. Nei. Hopp i vannet. Bak deg, bak deg. Nydelig! Nydelig. Nei, herlig. Jeg må prøve ta den her, ta den her, ta den her. Oi, dæva noe der. Ha! Shit, shit, bare shit. Spring, Matt! Shit! Jeg døde! Det går ikke! You lost 137 points for å bli killen by Mitchie Captain! Ha? Killed by Mitchie Captain! Captain Rino er fantastisk Rino! You died by Nordøvinden! Ja, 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 ja. Spare til dommeren da. Ja, vi må slutte å være med midten. Ok, ta 67. Åja, ok. Ta 11 gangen her, så får vi litt variasjon på gamene våre. Og så skriver chatten, husker dere meg, Mitch, Captain og Norvin? Ja, du prøvde å drape oss! Du prøvde å drape oss, kompis! Nei, ikke bra! Du er en tigergutt etter trollmann. Har du hørt om en streamer som fikk, hva skal jeg si, en liten bedrift spørte om de skulle sponse henne, og så takket hun nei, og så sa de, ja, vi, altså det går helt greit, så fant hun ut at det var Monster eller et eller annet sånt, som bare hadde laget et dårlig firma bare for å se om hun tok imot alle spons. Ok, og så? Så hun mistet sjansen for å bli sponset av Monster. Ok. For hun takket nei til et annet greie. For det var sånn her... Ja, så du tar ikke imot sponsor? Ja, men da trenger du ikke Monster. Ja, men var det energidrikk også? Ja. Åja, sånn ja. Nei, jeg tror ikke det var energidrikk. Jeg tror det var noe annet også bare... Nei, men liksom, hvis du nå kommer og liksom... Hei, jeg vil sponsere med servietta. Har du lyst på det, eller? Så egentlig så er det noe kødd fra Porsche. Du glemte å starte. Ja, ja. Hold for gens, vi er tilbake i runde 3. Vi har bare en liten diskusjon her om noen monster og noen Porsche og hele pakka her. Og servietter og sånn. Ja. Helt og slett. Ok, gå i midten! Gå i midten! Ok. Ok, du kjører til høyre til deg nå. Hopp, og så slår du han til høyre. Ok, jeg fikk ingen meldsing, jeg. I will never forget you. Jeg blir slått. Mathias, spring! Hvor er han? I will always be by your side. Du, spring! Ja, spring. Spring, Mathias. Spring. Chakalaka, chakaping, bing, bing. Nei, men nå er det for... In you. Åja, ok. Chakalaka, laka. Åh, her er hasta da. Husk på litt hastekjøtt. Ok, da tar jeg den borte her. Oi. Det er for Travien. Han sprang bortover her, eller? Sprang han liksom med grusveien? Åja, nei, han sprang til høyre, han, Issa. Det var det du sa til meg. Åja, ok. Eller, altså, du sa, skal du gå til høyre, så sa jeg, nei, der sprang det nettopp en fyr. Ok. Hva mener du? Nei, jeg skjønner ikke hva jeg mener. Ok, jeg føler det er en kiste ved det treet her. Gjorde det, ja. Jeg tror at det er en kiste inne i huset her, jeg. Hvor er det kister her, da? Vet ikke. Jeg bare går... Oi! Der bak meg, han trollefyr! Nei, jeg lover deg. Target. Hvor er han? Jeg er her! Der er du, kom ned hit. Nå kommer han. Kom hit. Hvorfor ta trollefyren oss? Du, nå dør jeg. Spring mot oss, bare spring. Jeg skjønner ikke hvordan han finner oss i alle de der... Ikke heller. Han der, han trollmannen der, tror jeg er ganske interessert på å ta oss. Ok, jeg har i hvert fall litt leggings her. Hvor sprang du han? Og du sprang tilbake? Ok. Ja, men han tørna, ta den her. Her. Han kom opp hit, jeg må ha melona. Jeg har ikke ting for å regenerate, vet du. Nei, ikke heller. Pass det. Nei, nå tok jeg ut damen. Spring. Nei, du, jeg er mer eller mindre. Spring. Ja, jeg springer! Jeg får ikke hit han nå, da fikk jeg hit han en gang i hvert fall. Jeg hit han en gang. Nå, pass på. Ok, Mathias, her er strategi, ok? Ok, vent da, kom her, følg. Jeg slår en gang på han. Ja. Og så slår du en gang på han etterpå. Ja, men det er ok, ja. Nei, det var ikke noe vits, men ok. Har du så litt liv, altså? Hvordan finner han oss sånn seriøst? Alright! Hjertelig velkommen tilbake til en av de siste rundene. Vi har med oss Capeterino. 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 Du spiller på Survivor Games 20 Rino. 20? Hæ? Det er 7 sekunder igjen. Ah, ok, ok, ok. Du, nå skal jeg sjekke deg. 2, 1, spring med oss! Spring! Oh my god, spring! Kom igjen. Spring mot oss, bare spring! Spring! Nei, du, jeg er lenger. Hæ? Pass på han... Vi kan ta han.
Spring mot oss. Ikke bry deg om han. Ikke bry deg om han. Jo, bare tar han. Jeg tok han. Ja, kom igjen da, Captain. Capitrino. Caprino. Caprino Fantasicrino. Ja, men kom igjen, vi må spring. Ja, vi har ikke bra med tid, vet du. Åja, oh, sånn ja. Vi har ikke bra med tid. Hei, bror. Bror, ah, du har sånn. Vi går ned til Arnonsverdet. Det er et sånt Arnonsverd oppi her. Ok, vet du det liksom? Ja, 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 ja. Ok, nei, du driter i sånn der, jeg hater sånn. Åja, oh, oh, sånn ja. Åja, oh, ok. Åja. Oh, åja. Åja. Oh, du, jeg skal ha den kiste her. Nei. Hvilken kiste? Åh, du er stygg, ass. Ok, ok, men Capitrino. Jeg må opp hit, jeg må opp hit. Ok, det går helt greit. Nei, men den personen opp her, den personen opp her. Det er kuen med swag. Vi kan ikke ta den, vi kan ikke ta den. Vi må ha et sverd. Vi må vente til han kommer ned. Tok du den kiste her? Hæ? Nei, du tok ikke den kiste her, ass, brus. Hvilken kiste her? Da. Hey, men trenger du leggings? Nei, det gjør du kanskje ikke. Nei, det gjør ikke det. Du gjør det. Ok, ja, men jeg har den også. Jeg har ganske swag med gear. Men kom igjen, vi må ut. Vi må ut. Vi må... Her er den kiste. Ut mot havet. Er det sånn at de spawner random de kistene? Nei, kistene de står der fra før, liksom. Å, her er en kiste. Jeg fikk sett akkurat når det... Ok. Når du tar vinner og rir. Hvor er du, han? Han dreier som du ikke drept. Han kommer etter meg nå. Hvor er det han her? Jeg har drept alle. Jeg får ikke til å hive råd på han, liksom. Nei, men døde du? Nei, men jeg er opp med det her... Hva heter jeg? Paris, gjorde jeg? Nei. Han kommer. Hvor da? Hvorfor? Ok, gå til midten, så møter jeg deg. Ja, men det er... Midten? Kan jeg komme til... Jeg aner jo ikke hvor det er da, bror. Nei, jeg forstår jo det. Er det stranden da? Retningen mot der, vet du hvor det er parkene? Jeg har råd til deg, by the way. Ja, men jeg har det, men vet du hvor parkene? Nei. Der hvor vi gikk inn. Ja. Kom ut her, andre siden. Her. Bort der. Åja, der da. Nå springer. Ha det bra. Spring nå. Ha det bra. Ok, kom da. Ok, altså, crouch. Skal vi gå okay, foran? Ok, nei, men jeg vet ikke, det er litt sånn risker, skjønne. Har du... Ja, ok, men du, vi må dra til midten. Nei, men nå kommer. Sånn. Nei, kødd! Ok, spring mot oss, spring. Ok, jeg booster deg. Ok, kom igjen, vi må dra til midten. Skyt han. Boost. Boost. Ja, nå bare ødelegger du hvis du booster meg i trappa. Boost. Ok, nå har vi overtaket, du. Kom igjen. Ikke la meg komme opp. Nei. Push ned. Ja, vent, stopp her. Ikke, la han komme. La han få lov til å komme. Skal vi fiske han? Vi fisker i havet, vet du. Svegger i nå. Ny fiskgrave. Det er sånn at han dør av fall damage. Ja. Men ok, der. Jeg fikk to hits på han. Ja, men han har flint sitt, så ikke. Ja, men jeg kan ikke tenne oss på i trappa. Jo, han kan jeg, for da ser du ikke flammen. Ja, men det går helt fint. Det blir usyn. Nei, men det gjør jeg ikke, det er for å miste liv, kompis. Kombis. Du, han rådde meg. Ja, men vi hadde klart å ta han, bror. Kom da, vi må vente med dette på. Jeg må ha bedre sverd, kompis. Ok, han stakk. Andre siden. Ja, jeg ser han. Skal vi ta han? Ja. Går vi? Boost. Ja, men jeg er evig lang bak, da. Åja. Ok, nå hopper han feller i trappa. Ok, nå... Det er bøt her, hvis du vil tenke. Ja, takk. Jeg bommet akkurat. Er du bak meg? Ja, jeg skal prøve å booste. Nei, du var akkurat. Ok, jeg er akkurat for langt under, liksom. Ja. Ok, men da tar vi han til høyre her, vet du han til høyre? Det er venstre, da. Ja, unnskyld. Jeg blir forvirret nå. Nå ser det ut som jeg chaser deg. Det er to personer her. Jeg holdt på å dytte deg ut her. Nei, du dritter. Jeg skal bare se her. Nei, det var ikke noe. Men du, vi må komme hit for at jeg trenger litt materino. Materino? Ja, det er mat her, kona. Hvordan vet du det? Er det i furnacen? Ja, dette er tokens her, da. Det var bare én her.
Det var ikke så kult. Jeg skal bare mate Rino og spise Rino litt, ja. Ja, yeah. Du har ikke en sånn bowl? En sånn bowl? Bowl? Nei, jeg har ikke det. Hvordan det er? Fordi det er det jeg trenger. Åh, har du bukser? Jeg hopper opp her. Hvor har du bukser? Ja. Hva slags? Shane. Ok. Kom opp hit. Jeg aner ikke hvor du er, bror. Opp her. Hvor er opp her? Gå tilbake. Bak deg. Der da. Kompis. Der da. Nei, du, lunchpad, sånn som du kaller det. Du. Nei! Kom da. Trikset er det å ikke må gå fort, du må bare hoppe over. Okay. Og så må du ikke gå, for hvis du får lagback, som du alltid får på lunchpad, så er du ille ute. Lunchpad. Ja, men det er jo lunchpad, det er lunch. Det er lunch. Ja, lunch. Oh. Vet du, jeg gjør om deg til lunch, jeg. Oh. Ok, bare litt dårlig, ja. Det var litt dårlig. Nei, au. Det er to her, ta meg. Ja, men du, hjelp. Jeg gikk inn i en kiste. Hva søren? Du, flytt den. Spring! Jeg har ikke mye liv, han! Spring mot oss, spring! Jeg drepte han! Spring! Drit om dratten, bare spring mot oss! Dreper han! Hvor er han? Jeg er her. Jeg fikk ikke titt på han. Mathias, hvor er du? Jeg er, hva skal jeg si? Jeg drepte han! Get wrecked! Vet du, jeg ble redd for deg, Mathias. Nå sier du det, liksom. Hva mener du? Jeg blir dritredd når du springer. Jeg er en diamant der. Hæ? Jo, men jeg vekka han, jeg tenner hardt han. Har du en diamant? Nei, du tok den opp nå. Nei, jeg har bare en... Jeg hadde en diamant fra før, hva? Sjekk inventoren min. Har du en diamant av inventoren din? Nei. Det var noe blått da, i hvert fall. Ja. Der er en diamant. Ja, den hever fra meg. Ja, men ta den da. Ok, det her klarer vi. Få litt tidsspann. Ok, vi må... Få litt tidsspann. Vi må holde meg... Få litt tidsspann. Vi må ta han med dårlig stramme først. Eller han beste. Hvis jeg bare får litt tids, jeg. Ja, men ikke vent da, du må vente litt, Rønne. Vi må få ut han beste med dårligste. Med armor. Ja, men jeg... Pass deg! Oh. Det tok vi først. Han i hvert fall. Du, hjelp. Åh, jeg slo deg! Han har finnet still. Ja, men øde han. Åh, det er vel noe lagger. Nei! Ja, men det går helt fint. Du buser meg. Nei! Ok, jeg vet ikke hvor mange piler jeg egentlig hadde der. Men jeg skulle ha den pila der. Men jeg hadde ingen anelse på hvor den pila der var. Og hvor er du, Mathias? Jeg løpte rundt, ja, for å ta han fyren. Jeg tok en! Du, jeg legger, du, det er feikt. Ok, jeg må spise opp. Ok. Ok, hvilket sverd har du? Sånn. Okay, hvilken sverd har du? Jeg har en mushroom. Skal du ta en mushroom? Ja, men hvilken sverd har du? Full iron. Jeg har iron! Ok, greit. Skal vi fighte? Ok. Hei, dung til deg. Skal vi fighte? Er det beef, eller? Det er beef, eller? Hæ? Jeg kaster diamanten. Oi! Flintens stil! Ja, men det er ikke lov. Hæ? Det er stig, vent da. Ok, er du klar? Er du klar? Er det beef, eller? Hæ? Er det beef? Hæ? Er det beef? Er det beef? Er det beef, eller? Har du iron sword? Ja. Du er sten, da. Mathias! Er det beef? Nei! Er det beef? Hvor mange hjerte har du igjen? 1, 2, 3, 4, 5, nei, ja, sant! Det er sant! Bullshit! Det er sant! Jeg lukter det. Lukter bullshit! Du har sikkert ett hjerte igjen. Nei, jeg har satt masse. Jo, du, jeg har masse hjerte. Jeg vekka deg! Nei! Jeg fikk jo 3 hits ut av du... Tusen hjertelig takk for det stoppet videoen her. Tusen hjertelig takk til kaptein Mitch Captain som var med. Bra oppmøte. Dere får klikk på like-knappen, dere får gå opp i beskrivelsen og sjekke ut Mitch Captain. Dere får kommentere, dere får abonner, så får dere ha en riktig god dag videre. Da snakkes vi i morgen med en splittende video. Ha det bra! Ha det bra!